Hei, sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg her med meg i dag. I dag så tenkte jeg skulle vise dere hvordan jeg kom frem til denne looken her. Så jeg håper at du har lyst til å se på videre her nå, for å da se hvordan jeg kom frem til den. Og så håper jeg at du... Jeg vet ikke hva jeg mer håper at du vil. Why do I care? Hei, sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt... Oi, vent. Hei, sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg her med meg i dag. I dag så tenkte jeg at jeg skulle sminke meg som Adore Delano. Jeg har tidligere nevnt at RuPaul's Drag Race er en av mine favorittserier, og Adore Delano er en person jeg bare I adore her. Hun er helt utrolig kult, hun er veldig sånn der grudgy, litt sånn kul jente, ikke sant? Så derfor så hadde jeg egentlig veldig lyst til å prøve meg på hennes sminkestil. Så jeg har lett nett rundt i flere uker for å da finne en god make-up tutorial som jeg da kan følge, eventuelt da et bilde som jeg kan følge. Så til slutt så fant jeg da endelig Adore sin egen YouTube-kanal, så jeg legger til link til den under her. Så gå gjerne og sjekk den ut, hun er så utrolig kul. Så jeg har da finnet frem masse sminke som jeg da skal bruke til denne looken her, og jeg er veldig spent på det, fordi jeg bruker veldig lite sminke til vanlig, så det her blir... Dette blir spennende for meg. Jeg er helt ekstremt spent på det her. Jeg er liksom, hvorfor har jeg begitt meg ut på det her? Hvorfor har jeg sagt det høyt at jeg skal gjøre det her? Men nå har jeg fått begynt med det, så jeg gleder meg. Jeg gleder meg skikkelig. Og før dere bare klikker helt, hvis dere da kommer inn for å få litt tips og triks der, så bare gå med en gang, for det her kommer du ikke til å få noe tips i det hele tatt. Du kommer til å bare le av meg, fordi jeg gjør så mye rare sminkegreier. Og så som sagt, jeg sminker meg aldri. Jeg føler meg litt sånn bare akkurat nå, så det skal egentlig bli litt morsomt å da få gjort da en ordentlig sånn sminkelook, så jeg håper at jeg får det til. Så det skal bli egentlig veldig spennende. Så det første vi starter med, det er jo da foundation. Jeg bruker virkelig ikke så tjukk foundation, men av en eller annen grunn for tiden nå, så klikker huden min litt grann, så jeg har så mye sånn hudforandringer overalt i huden. Altså, den er jo sånn, cringy liksom. Jeg prøver å gi den så mye fukt som mulig, men det funker ikke, så jeg vet ikke hva som har skjedd med den. Så jeg egentlig gikk litt sånn smått opp. Å herregud, når du bruker så lite sminke, så har du bokstavlig tatt støv på make-up-børsen din. Å, guri. Så da bare tar jeg et par pumper av den her. Og så da bruker jeg da en foundation fra Max Factor, og så bruker jeg da en børste fra Makeup Mecca, som er sånn der foundation-børste. Jeg bruker det tydeligvis så lite at jeg måtte sjekke hva det heter. Ups. Så er det egentlig bare da å få den utover hele ansiktet. Åh, den lukter litt sånn rart. Kanskje den er gammel. Så blending er veldig viktig i make-up, så når du tror at du har blendet godt nok, så gå over egne selv. Blend, det er så viktig stikkord. Akkurat nå så er ikke foundationen min blendet godt. Den er kakete og helt utrolig stikk. Jeg skal være glad dere ikke ser det her up close. Så der så går jeg da over med da en sånn pytet blender av noe slag. Den er en sånn rar formann, jeg husker ikke helt hvor jeg kjeften en gang, så... Men jeg går i hvert fall over med den, og så bare blender jeg ut for å da få bort de her stygge kantene. Her nå så ville jeg egentlig ha brukt pudder over, men jeg har ikke pudder her, så da får det bare bli med det.
Så skal vi starte på bryna. Jeg har jo tatovert i bryn, men de begynner å bli så falmete. Og for å da få looken til Adore, så må jeg dessverre ty til Brynborge. Hun har egentlig veldig mørke bryn, så egentlig så burde jeg bruke en svart. Jeg vet ikke om det innenfor å bruke svart. Fordi den her mørkebrun bare. Jeg må se etter om jeg har noe svart øynskygge som ikke glittret. Jeg fant ut at all det jeg har av svart øynskygge, det med glitter. Men så fant jeg ut at det her fra Isadora. Det fra julekolleksjonen deres. Jeg vet ikke om det glitter den, eller om det på grunn av den ved siden av. Ja, vi får den bare teste ut. Herregud, jeg har så utrolig tynne bryn i forhold til Adore her. Åh, det her så hardt. Jeg ikke vant med det her. Herregud, den her øynskygge her drysser noe helt sjukt. Det greit at øynbryn ikke skal være like, men herregud da, det jo som to veninner. Nei, det får bare bli sånn. Jeg gir opp øynbryn. Jeg ikke flink på det. Jeg ikke flink til å tegne. Det derfor jeg tok tatuering. Altså, whatever liksom. Altså, hvem bryr seg? Jeg skal vaske av det her med en gang jeg tar av det her. Jeg skal vaske av det her med en gang jeg ferdig her. Så, whatever. Så da starter vi da med øynskygge. Jeg gir opp, som sagt, i bryna her. Så, Da går vi inn da med øynskygge. Jeg gir opp de bryna her. De får bare være sånn som de er. Whatever igjen. Så da bruker jeg da en gammel primer fra Isadora. Så smører vi dem over her. For at da øynskyggen skal sitte bedre. I hvert fall det de sier at det skal. Så for den litt sånn grungy looken her, så bruker jeg da et palett som jeg har fra Isadora. Det da den som har en sånn røde toner i seg, for det litt for å få den der grungy looken. Så det jeg starter med da, det jo da en litt sånn der brun-gullfarga-ish type, bare for å få litt noen forskjellige nyanser. Så jeg pleier da å legge basen over hele lokket. Så den som jeg da bruker her blir jo da min base. Øynskygge i øyet. Au! Oh, Gud, det der var vondt. Så bruker jeg da en sånn blendingkost på de mørkeste fargene. Og så må du blende som at du aldri har blendet før i hele ditt liv. Bare blend! Blend. Så går jeg over etterpå med en øynskygge som litt mer rød, for å da få den litt mer sånn edgy looken på det her. Så da velger jeg egentlig bare å da bruke den samme blending version som jeg brukte på den mørke fargen. For det viktigste her egentlig bare at vi blender for harde livet. Problemet mitt at jeg har to forskjellige øyer, for det litt mer heng på det øyet der enn der. Så da har jeg da øyet oppe, mens jeg da ser rett inn i speilet, for å da se til at alt ser sånn cirka likt ut. Du vet det er et stort problem når du ikke klarer å slutte å blende. Blend er nesten mitt favorittord innenfor makeup. Ok, jeg skal gi meg med blending nå. Jeg vet jeg skal ha en svart eyeliner her et eller annet sted, men hvor den blitt av? Nei, borte ble den, så da bruker vi heller bare kost og en svart øynskygge. Da bruker jeg det da under her, bare for å definere bittelitt. Så bare tar jeg sånn bittelitt i ytterkanten her også. Og så du vet ordet, blending. Blend. Herregud, jeg ser helt sløv ut nå, i hvert fall. Så det neste jeg gjør her nå, det da å legge på concealer. Så bruker jeg da en sånn concealer-palett fra L'Oreal. Da bruker jeg en av de lyseste der, for jeg så utrolig lys i huden akkurat nå. Oi, den ble egentlig for lys. Shit! Og dette her hvorfor du tester ut sånne ting før du spiller inn.
Han ble egentlig for mørk. Det er jo neste på lista der, så da får det bare bli noe her også. Så neste trinn da, så legger jeg da på contouring og highlighting. Så bruker jeg da en fra Max Factor. Så da bruker jeg egentlig bare fingre til det. Altså, jeg kan bruke kost, men jeg har blitt anbefalt av Max Factor selv å faktisk da bruke fingre. Og så bare går jeg over etterpå om det blir helt som vanlig bronzing powder, bare for å få litt liv i tretallet her. Så på mascara så bruker jeg da min nåtidsfavoritt, det er da Maybelline Big Shot. Så neste vi skal prøve oss på da, det er da vipper. Dere vet jo hvordan det går med meg. Jeg har ikke øvd noe mer på det, så jeg er veldig spent selv. Jeg fikk tips av en av dere om at kanskje limet mitt var for gammelt, at for derfor jeg ikke fikk det til, så jeg da gått til innkjøp av en ny sånn lim. Så jeg håper at det var limet som var gammelt, og ikke jeg som bare var helt fint og ikke fikk det til. Oi! Shit! Der var løse fisken. Kjøp duo, sa de. Det er det beste limet du kan få tak i, sa de. Du får tak i det på hensyn Merit, sa de. Herregud, det er jo lim overalt! Den bare renner! Ok, sånn seriøst, nå har jeg ødelagt vippa her på grunn av det her, altså. Den bare renner nedover. Ugh, vet du hva? Det her. Det dropper jeg. Jeg gidder ikke. Det er ikke noe for meg med vipper. Nå må jeg bare kaste der, altså. Vippa da blir sånn seriøst ødelagt. Så sammenfor da, så kan vi bare prøve å trimme vippene litt, selv om jeg ikke har noen falske vipper på. Men vi kan prøve i hvert fall, bare dytte dem opp. Bittelitt her. Den looket her hadde vært 1000 ganger bedre med vipper, men seriøst! Jeg forbanner den personen som ga meg tips om duo, altså. Det er jo ikke det. All da, vi. Jeg kommer ikke til å legge på noe blush for det her, fordi det synes jeg krasjer litt med hele stilen, fordi jeg skal også ha på noe leppestift. Så det føler jeg kanskje blir litt for mye med da øye, blush og i tillegg da lepper. Så det jeg da bruker er da en sånn rød leppestift som er matt, og i tillegg til da sånn lip liner. Så da er det egentlig bare det morsomste igjen, det er jo da at, å herregud, jeg er så sjuk. Jeg er så tørr på leppa, at det der gjør det vondt. Og det er hvorfor ikke jeg bruker matt leppestift oftere, fordi det trykker ut helt på meg. Men nå skal vi egentlig gjøre det morsomste her, det er jo da å få på en parrykk. I det jeg skulle reise meg for å finne parrykken, så klarte jeg å velge med speilen, så det gikk i to biter. Det er nok bare å lime det på, ja, men jeg ble liksom, whoops. Jeg føler meg alltid så søt når jeg skal ha på meg parrykker, fordi da må man ha på en sånn der hettelignende noe slag. Det bare ser så utrolig dumt ut. Faen, hvorfor gjorde jeg det der? Jesus. Nå ser jeg ut som en joker da. Ikke noe inspirert av Dore. Damn it, Annette, du bare tuller til alt!